Da skal vi koke litt grønnsaker. Det jo en relativt enkel greie å gjøre. Det vi har funnet fram til dere i dag, det sellerirot som vi har kuttet i biter og så bare lagt i vann. Det gjør vi for at det ikke skal bli brunt. Hav det over en kjele. Og så kokes det rett og slett til det mørkt. Her har vi jo da også naturligvis blansjert grønnsakene på forhånd for at det skal gå litt fortere når vi skal servere det. Det jeg tenkte vi skulle også vise nå, siden vi først viser kokte grønnsaker, de skal jo serveres sånn som de er. Kan gjerne vende inn litt friske urter eller lignende. Men det man kan gjøre hvis man har lyst til å servere noe annet enn kun kokte sellerirøtter, så kan vi lage en puré på det. Nå har vi juksa bittelitt grann, så vi har kokt noen fra før, som vi da har laget en puré på. Det vi gjør da, da koker vi det i vann. Vi kan også koke det i melk eventuelt, men for å være litt økonomiske, så har vi kokt det i vann. Over i en kjele så kjører vi det enten på en stavmikser eller kjøkkenmaskin til en puré. Det som Alex driver på med på siden her. Da skal den kjøre så lenge til det blir en glatt, fin masse. Det man kan gjøre, da tilsetter vi, for da vi heller først av vannet, og så begynner vi å mose det, så tilsetter vi fløte og eller melk til det får en fin konsistens. Hvis den fortsatt litt tjukk, så kan man lett bruke litt av det vannet fra man har kokt i, for der ligger en del smak av sellerien. Tilsette det, blande inn. Og så naturligvis smake til med salt og pepper. Og her krever det gjerne litt salt og pepper også, fordi det en del fett i det i form av fløte. Så det, da tåler det litt mer enn det du normalt skulle tro holder. Så da har man resultatet med puré. Den blir jo sånn. Og den kokte varianten. Den blir jo slik. Og mens vi først inne på det segmentet med koking, så tenkte jeg vi kan vise stuing også. Stuing kan jo gjøres på flere måter. Enten så kan man lage en bechamelsaus, altså en hvit saus, som man tilsetter grønnsaker i for å få det stua. I dette tilfellet skal vi bruke kål. Den har vi blansjert på forhånd. Men vi har ikke laget en bechamelsaus. Vi har laget en crème double med litt løk. Crème double, det rett og slett fløte som redusert til halvparten av sin originale mengde. Og da smaker den veldig godt. Så tilsetter vi blansjert kål. Og så dette her skal kun varmes opp i og med at kålen ferdig blansjert. Det vil si at den så å si ferdig, for kål går veldig fort å varmebehandle. Fløta ferdig redusert til det formålet vi skal bruke den til. Så det kun å smake det til med salt og pepper. Her kan man også smake til med andre ting i tillegg, altså timian, andre friske urter, dill, estragon, rosmarin funker veldig bra, eller eventuelt andre krydder som type muskatnøtt eller einebær eller sennep. Det funker helt fint. Så stua kål. Slik det.